I dette tipset skal du få se hvordan du kan overføre et regneark fra papir inn i Excel bare ved å ta et bilde av deg med mobilen. Det er enkelt. Bare se her. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I et tidligere tips fikk du se hvordan du kunne bruke Microsoft Lens-appen til å ta bilder av notater og informasjon på en tavle eller skanne visittkort og tekst inn i OneNote. Nå har Microsoft satt inn kunstig intelligens inn i Excel-appen på mobilen, slik at du kan ta bilder av et skjema på papir og få dette rett inn i Excel som et redigerbart regneark. Da slipper du å knote og bruke tid på å kopiere skjema ved å taste det inn manuelt på PC. Og denne AI-en skal bli bare bedre og bedre over tid, lover Microsoft. Vi får bare håpe at den ikke blir for bra. Støtte for funksjonen finner du i Excel-appen både for iPhone og Android. Og det er enkelt å få til. Bare se her. Du kan starte med å åpne opp Excel-appen på mobilen. Det første du gjør er å velge Tom arbeidsbok her oppe til venstre. Og som du kan se så får du et helt tomt regneark å importere dataene til. For å ta bilde av hver skjema trenger du bare å klikke deg inn her på ikonet med kamera. Da er det bare å passe på å få med seg all informasjonen på arket. Er du klar til å ta bildet, trykker du på utløseren her nede. Juster gjerne litt slik at du får med deg det viktigste innholdet og trykk ferdig når du er klar. Nå vil Microsoft AI behandle bildet og gi deg en forhåndsvisning av resultatet nederst på skjermen slik som dette. Her kan du velge å sette inn dersom alt virker ok. Er det noe av dataene som appen lurer litt ekstra på, kan du gjennomgå disse ved å trykke se igjennom eller akseptere forslaget fra AI-en og velge åpne likevel. Og som du kan se her er regnearket på papiret nå inne på Excel på mobil. Husk å lage regnearket på OneDrive, så kan du jobbe videre med det på PC-en din etterpå. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår. Vi kommer med nye tips og artikler hver eneste uke. Vi ses i en annen video.